I middelalderen brukte vi kirkeklokkene for å samles til gudstjeneste. Vi visste ikke hva klokken var, eller hvor lenge det var til gudstjeneste, før vi hørte klokkene ringe. I dag har vi mobiltelefoner, vi har klokker, aviser, kalendere, og vi vet at gudstjenesten den starter klokken 11. Allikevel ringer klokkene hver eneste søndag i en evighet. Er dette virkelig nødvendig i 2018? Selv synes jeg det er unødvendig. Og for å få bekreftet mitt ståsted, kontakter jeg en støyekspert. Du kan jo helt først starte med navnet ditt og hva du jobber med. Altså, jeg heter Ulf Winter, og jeg generalsekretær i noe som heter Norsk Forening mot Støy. Dere får jo inn mange klager. Hva er det dere får mest klager på? Folk bor jo et sted og har sin private zone, og så kommer det fremmed lyd inn og forstyrrer det lydnivået. Får dere noe på kirkeklokker da? Det hender. Ja, hva står da i den klagen? Klager på at det blir forstyrret av tiden på døgnet, det ringes og sånne ting. Ja, men det er det at det ringer, og at det er høy lyd, og at de våkner inn på søndagsmorgen. Men hvor høyt er for høyt da, tenker du? Når det virker generende, og det går utover restitusjon og hvile og sånne ting som folk trenger, da er det for høyt. Vi kan jo ta en liten test på det her nå, i og med at det er subjektivt, så kan vi bruke deg. Hvis du tenker at du ligger på soverommet en søndag morgen, ja, og hører denne lyden, kan ikke du si stopp når du synes den blir for generende? Nå er det sikkert høyt nok. Det vil... altså, dette er jo for høyt for en som skal sove. Kan lyden fra kirkeklokkene gå utover helsa? De som har lest Victor Hugo og ringeren i Notre Dame vet jo at Quasimodo ble jo døv da. Han var jo ringeren der. Ja. Mitt journalistiske kompass sier meg at jeg alltid skal være balansert. Og gir jeg støyforeningen muligheten til å uttale seg, så skulle det bare mangle om ikke kirken også fikk si sin mening. Er det virkelig nødvendig å bråke så innmari hver eneste søndag? Lage så mye lyd? Jeg synes at det bråket så fælt. Altså, jeg skjønner jo for så vidt at de som bor... Ja. De som bor rett ved siden av kirka. Ja. Jeg skjønner jo det at dem synes det er ubehagelig. Når liksom kirkeklokken burde ringe klokka 11 eller 10. Hva sa du for noe? Det var litt høye kirkeklokker. Altså, det som jeg skjønner, det er jo at de som bor rett ved siden av kirka, ja, at dem synes det er ubehagelig. Kunne man ha spilt av P1 eller noe sånt når i stedet våkna til det? Reiseradio-vegetegnetten. Husk på det at det er jo en del kirker som har klokkespill. Hva sier du? Ja, men det er en del kirker som har klokkespill. Ja, klokkespill, ja. Og dem spiller jo vakre melodier. Ja, ok. Men hvor mange ekstra er det som kommer da til gudstjenesten fordi de hører klokkene ringe? Og det er mange. Det er det, ja? Å, ja. Ok. Husk på det at det er ingen arrangement i hele landet vårt. Hva sa du nå? Ja, men det er jo ikke noe arrangement i Norge. Nei. Som samler så mye folk som gudstjenesten. Hvorfor er det kun sauebønder og kirken som bruker klokker for å samle flokken? Du vet, dette er en gammel tradisjon. Ja. Det er en gammel tradisjon. At når man skulle samle folk til messe, så ringte man inn. Mm. Vi brant jo kvinner på bålet på tidspunkt også, fordi vi trodde vi var hekser som en slags tradisjon. Men vi sluttet jo med det, og det gikk jo helt fint. Men det er jo forskjell på heksebrenning og kirkeklokker, da. Ja, men nå ringer jo klokkene her. Det er jo ingen som har kommet enda. Nei, men du vet, folk er alltid sent ute. Det er i siste liten. Folk kommer i kirken, vet du, 2 minutter på 11. Ok, så jeg forstår det sånn at dere i kirken kommer til å fortsette med dette. Men de som synes... Ja, men jeg ser jo ingen grunn til hvorfor vi skal slutte med det. Nei, det er noen som synes... Synes du det? Synes du at... Men de i nærheten kan jo synes at det er litt støy. Husk bare at en del kirker har klokkespill. Ja. Og da kan jo organisten sitte og spille en låt. Så det kan godt være at man da kan komme inn med ønsker til det. De kan våkne til yndlingslåta si. Det må jo organisten bestemme, da. Det legger ikke dem opp i. Men det er lov å prøve seg. Det er lov å prøve seg. Tusen takk for praten. Takk.